Jeg er veldig spent på den behandlingen man får av politiet. Blir man sittende over et døgn på en glattcelle? Jeg håper vi liksom kan stoppe armen litt. Ikke bare snakk. Ta i et tak. Erna, kyss meg bak. Fjorden er alt for fin til å offres for den blå, blå ideologien. Er kanskje ingen kjempestor her, men vi har rett. Vi gjør alle miljøsvin besvær, og vi slår aldri retrett.